Mitt navn Sara Hassing. Jeg 20 år og kommer fra Fredrikstad. Og jeg en av deltakerne I Miss Universe Norway 2016. Til vanlig studerer jeg på Norges idrettshøyskole. Skoleutdanning noe av det jeg verdsetter aller høyest, og for meg det å få seg en utdanning utrolig viktig. Jeg mener at den verdige vinneren av titlen Miss Universe Norway skal være en person det sunt å se opp til. Så et av mine aller høyeste mål med å være med I denne konkurransen å være et godt forbilde for andre. Jeg vil vise at alle kan oppnå drømmene sine, bare man jobber for det. Jeg skal I hvert fall gjøre mitt aller beste for at den drømmen som har lagt skjult I magen min helt siden jeg var liten, går I oppfyllelse.